Vi må komme oss over denne kneika. Vi skal komme oss over kneika. Alle sammen skal komme seg over kneika. Jeg har hørt dette her veldig mye de siste ukene. På radioen, TV, lest i nyhetene. Jeg vet jo hva det betyr, men vet dere det? Det er jeg ikke så sikker på. Å komme over kneika betyr å klare noe som er vanskelig. Å klare seg gjennom det og fortsatt overleve, fortsatt stå på beina og ha det greit. Så jeg har tegnet to piler her, en rød pil og en grønn pil. Kneika er liksom, når du er i kneika, da er det det vanskelige, det som går oppover, det som er tøft. Og når du er over kneika, da er du på det grønne pilet her, da er det ok. Men hva er ei kneik? For det er jo et substantiv. Ei kneik er en kort og bratt bakke. Du kan tenke deg en bakke som går sånn rett opp. Veldig kort, men ikke så lett å gå opp. Du ser han mannen her, som jeg har tegnet så fint. Han skal gå opp kneika. Og han skal komme seg over kneika. Her borte. Så det å komme seg over kneika er rett og slett at man bare står på, fortsetter og fortsetter og fortsetter, ikke gir opp, og så kommer man opp til slutt. Vi hører ting som dette her. Vi skal komme oss over kneika sammen. Og da snakker vi om denne koronakrisen, at vi skal klare å gå gjennom det. Vi skal klare å komme ut på den andre siden av tunnelen og fortsatt ha det greit. Det er jo egentlig lettere sagt enn gjort det da. Vi må få flest mulig bedrifter over kneika, sier politikerne. Politikerne er jo nå opptatt av at bedrifter ikke skal gå konkurs. Hvis de går konkurs, så er liksom hele bedriften over og ut. Men hvis de ikke går konkurs, hvis de klarer seg over kneika, hvis bedriften klarer å gå opp kneika og over kneika, altså når koronakrisen er over, da er det veldig bra. Så jeg tenker at vi må alle prøve å komme oss over kneika. Dere som har hjemmeskole må bare tenke at ok, det er nå, men jeg skal komme meg over denne kneika. En dag så er vi ferdig med hjemmeskole. Dere som har barn som har hjemmeskole, eller dere som har hjemmekontor, dere som har egne bedrifter og sliter økonomisk, vi står i denne kneika sammen, denne bratte og korte oppover bakken, men den varer ikke for evig. En dag er det over. Ok? Så vi kommer oss over kneika sammen. Dette klarer vi.